Ja, hei. Et par ord fra min kjellerstue igjen i dag. Vi hadde en god patriot for en par manns aldre siden som uttrykte seg veldig klart. Du må ikke sove. Det sa han uttrykkelig og klart fra om at folk måtte våkne. Det mener jeg er like aktuelt i dag. Vi skal ikke så inderlig vel finne oss i det som ikke rammer oss selv, sa han også. Dette var en tid da folk kjempet mot nazismen. Han har helt sikkert, garantert, innsett om han levde i dag, at det samme var aktuelt nå. Nå er nazismen på vei inn i systemet vårt igjen, men i form av islamismen. Det er faktisk enda verre enn nazismen. Og hvis at det vi ikke står opp og sier nei til dette faenskapet som er ferdig med å overta alt her i Europa og i verden for øvrig, så vil det gå veldig ille for mine barnebarn og dine barnebarn, og kanskje også noen av oss om det går noen få år. Men for Arbeiderpartiet er jo dem som gjerne syns at denne ideologien er kjempesvær. De bistår jo med milliardvis av kroner fra statsbudsjettet til folk som ivrer for denne ideologien her. Likeså gir de støtte i hytt og pine til innvandrere som koster samfunnet vårt enorme beløp. Og hvis du som vanlig innbygger her i landet ikke innser at noe er galt, så syns jeg virkelig synd på dere. Det er skikkelig galt. Vi skulle ha sagt stopp alt som heter innvandring. Stopp grensene. Gå ut av Schengen. Hold dere langt unna EU. Jeg mener det faktisk. For snart så begynner også lønningen å gå ned 30-40-50% på byggeplasser, på vanlige arbeidsplasser. Og hvis dere nå ikke innser det, at dette går riv ruskende gale, ja, jeg syns synd på mange, altså. Jeg har sett det sjøl. Sosial dumping er også et hovedprosjekt for Stoltenberg og kompani. Altså, er det noe rart at folk får imot sosialismen på den måten her? Det er så man blir så forbanna at jeg kan ikke få sagt det. Jeg finner en faen nesten ikke ord for det. Men altså, nå er det nok. Nå skal også denne såkalte arbeidsavklaringspengene forsvinne. Så vi som virkelig trenger det, vi skal faen ikke få det engang. Nei, vet du hva? Dette her, jeg holder ikke ut i dette her samfunnet ditt, Stoltenberg. Nå får du pina pakke i kofferten din og pelle ut av dette kontoret. Og innse at du har gjort så mye feil at det grenser til vanvidd. Jeg mener det bestemt. Og fakert nødt med ta og våkne opp folk og se hva som skjer rundt dere. Snart er det gjallarop fra å være en bygd og være en by. For de får jo gratis tilgang til alt mulig. Må bare føye seg islamistene. Vær så god, og takk for meg.